President. Game on. Få ting er som en god spillkveld med naboen eller vennegjengen. Det er gøy. Det er sosialt. Felles lidenskap bygger fellesskap. Gaming er raskt voksende, og derfor la vi på Høyres vakt fram Norges første dataspillstrategi, som sparket i gang en ny æra for dataspill i Norge, som fritidsinteresse, sport og næring. President, for når vi vet at så mange har det som hobby, så må vår jobb være å legge til rette for at flere kan få følge den interessen på trygge arenaer. På Haven e-sportsenter i Rogaland har de fått det til. Enten du bare vil droppe innom for en sosial kveld, eller om du vil gjøre som min navnebror Alexander fra Stavanger, som nå har blitt utenlandsproff i Italia. Trene for å bli best. Haven samarbeider med idrettslag, skoler, bedrifter og NAV. Får folk fra gutterommet til sosiale samlingssteder. Inkluderer og gir folk grunnmuren på vei mot sin første jobb. Bygger sosiale fellesskap rundt en felles lidenskap. Jeg er veldig glad, president, for at vi nå får flertall for bedre tilrettelegging for flere sånne møteplasser og e-sportsentere i hele landet. President, brukt rett så er dataspill en utømmelig kilde til læring. Og jeg er stolt av min gamle ungdomsskole Revheim, som tidlig ansatte en egen spillpedagog for smart bruk av dataspill i undervisningen. Og det er bra at i alle fall Høyre, Venstre og FRP i salen i dag vil være konkrete på at denne satsingen må styrkes. I et arbeidsmarked som blir stadig mer digitalisert, så har mange unge nå digitale ferdigheter og teknologisk innsikt som andre bare kan drømme om. Språk og historie, samarbeid og kommunikasjon, analyse og strategisk planlegging, lista er lang. Når bemanningsselskaper ber ungdom sette gaming på CV-en, så viser det at noe er i ferd med å skje. Statusen øker, og mange unge får en ny inngangsbillett til arbeidslivet, for de trengs. Hele bredden av næringslivet etterspør nå kompetansen, og så er jo dette en veldig spennende næring i seg selv, med muligheter for verdiskaping i jobber. Så er det bare en ting å si, president. Game on, game on.